producing from listening to records. I just knew what to do. I mainly taught myself, and you know, I did pretty well, except there were a few mistakes that I made that I have just recently cleared up. I'd like to just continue to be able to express myself as best as I can in history. You know, I feel like I have a lot of work to do still. You know, I'm a student of the drum. And I'm also a teacher. Og som passasjer så Jørgen Slips med. Jeg vet ikke om han prater så mye som han pleier å gjøre. Det ganske stille inne der. Så her er det fint. Det lov å klappe selv om det fire hjul nå. Jeg går om, skal vi høre med? Jeg tror, ja, det var på denne siden, ja. Nei da, ja, det er høyre styrt, da. I grep til fella, ja. Ja, Jørgen, det ikke første gang du på Wilsport, fordi du har vært ute mye rart, men å kjøre smitt på smittbebanen med bil vel ikke hverdagslig? Ja, det ikke hverdagslig, men det burde vært mer, for altså, det jo blitt så jævlig populært med iskjøringen og biler, og det masse av det nedover i Europa, og det må bli mye mer av det i Norge også, synes jeg. Ikke enig? Ja! Ja! Ja, da tar du tak i det. Jeg skal ta tak i det, det lover jeg, og hvis alle som står her når lover å komme når vi starter med isbanereser, jeg jo sølkedøling, så jeg jobber med å få kjøring på bokstavene. Og det skal vi ha i løpet av, i hvert fall neste år, hvis det blir skikkelig vinter, skal vi kjøre på bokstavene som gjorde det gamle år. Ja, jeg heier på alle sånne gode ideer, og hvis vi får tak i isresing i Norge, jeg har stått på frilis så mye, jeg får lossna, og Gud vet, det jo morsomt da. Ja, altså hvis du står og ser på, så det mye vi kan varme deg på, så bør du ikke fryse deg verre, den som skal stå og vente på å kjøre. Sånn er det, ja, for det er litt, det ikke så, ja, nå har dette litt mer som folkelig bytt, det klart disse gamle Simca Rally 2, så var det vel dårlig med varmeapparat. Ja, da var det floker. Det så mye floker, og det kan du gjøre her i dag, selv om det ganske mitt og fint. Men jeg er sikker på brukere også gjerne vil kjøre mer på vintersti på baner, fordi det en jævlig fin trening, og gutta har alt for mye tilbud til det i motorsporten i Norge i dag. Ja, det. Men det tror jeg faktisk du får sjanse til, for det ikke så lenge før den gatebilen var, så da skal du opp til helt opp i Sigdal og rette med langt ut. Ja, det har prøvd på det. Ja, det jo noe, altså en ting jeg har gjort med avstånd på grunnen, hvor snøsynden står, det liksom pigger, og det jo noe spesielt. Ja, det jævla spesielt, og mer gikk på, og bedre sykler, det var helt fint. Ja, det var ikke noe sikkert innsatt i hvert fall. Denne bilen her, er det sånn gruppe 1-bil, altså mer gatebilreglement registrert, noe som videre? Denne gatebilreglement registrert. Det betyr flere foldige utrettsgrepper vi har, da? Nei, det 600. Ja. Det jo ikke gærent det. Jeg hadde tøyd det som var trimmet, og det 120, så det klart du. Ja, det holder med 120 på deg. I det Svein forsvant i en forferdelig fart bortover deg. Thank you.
litt hver gang. Dette så grovt at jeg må begynne å bli igjen her. For det må være klart og fint ut her. Østmann på 4 minutter, da skal du få et rødt syr. Og når det grønne kommer, da vi jakt. Og det røller vi med her. Oh,